leser veldig mye bøker. Jeg leser bok hver eneste dag. Det var fakta nummer én. Fakta nummer to er at jeg er veldig glad i å lese kokebøker, men jeg kan ikke lage mat i det hele tatt. Fakta nummer tre er da at jeg har bodd i leiligheten min i 3 år, men jeg har ikke laget mat der en eneste gang, annet enn brødskive og sånne type ting, hvis det regnes som å lage mat. Fakta nummer fire er at jeg gikk på kampsporten taekwondo i mange år, og har høy gradering der, så don't mess with me. Og fakta nummer fem er at jeg kan spille trommer.